Diyor ya Şlo'nun pratı. Ya lui cred că Şlo. Şlo din cună? Cună, n-ai. N-ai. Bu frică. Fără ea e harise cună. Han heter Ufuk Isbil. Ja. Jeg trodde det var is da, vet du. Ja, men det, du må jo skjønne at vi ganske lei av folk som ringer oss når de har narra det. Ja, hvor skal jeg... Hva vet vi om du gjør narra oss eller ikke? Hvor skal jeg kjøpe isen da? Da må du til butikken. Ja, men jeg skal ha sånn bil som kommer på døra. Ja, for da vil du ringe på mobilen også. Hvorfor det? Fordi jeg skulle ringe isbilen og jeg fikk feil nummer. Hvorfor skal du ha tak i det? Fordi jeg skal kjøpe is, hva faen tror du?